Hei alle sammen, og velkommen til dette webinaret som har tema sosialt entreprenørskap. Har du en sosial entreprenør I magen? Det veldig gøy. Det veldig mange som har meldt seg på, og jeg vet at det en del som sitter og håper på opptak, så da klar over det at det her et webinar som blir tatt opp og videre distribuert etterpå. Men det ikke meg dere skal høre på, det rett og slett Camilla Bilstad Johannessen, som rett og slett den som brenner for sosialt entreprenørskap. Og jeg vil si mangfold, vi kom jo nå rett fra mangfoldkonferansen i Sandfjord, så veldig gøy, og det her tror jeg rett og slett spot on I forhold til det vi har hørt mye bra om I dag, så jeg kan bare ønske deg velkommen, Camilla, og så ordet ditt. Det vil jeg si til alle, ta og still spørsmål I chatten underveis, så skal Camilla prøve å svare så godt hun kan på dette, for hun har rett og slett en avtale som rett etter dette webinaret, så vi må prøve å, vi ferdig I løpet av en time, sånn at dere klar over det. Det blir ikke en og en halv time, men det noen som har noen spørsmål utover det, så kan dere eventuelt sende det på mail, og så svarer vi så godt vi kan I etterkant. Yes, velkommen Camilla. Tusen takk, Merete. Veldig hyggelig å bli invitert. Hyggelig at det mange som har lyst til å kjenne på om de har en sosial entreprenør I magen, og bli litt bedre kjent med sosialt entreprenørskap. Jeg heter Camilla, her ser dere bildet av meg. Jeg driver et sosialt entreprenørskapsforetak som heter Kaffe Vintage. Det har jeg gjort siden 2014. Da måtte jeg kjenne på om jeg hadde en sosial entreprenør I magen. Og har liksom gjort den reisen jeg har gjort når jeg kjente på at jeg syntes at det var for mange innvandrerkvinner som ikke fikk plass I norsk arbeidsliv. Og underveis på den reisen der, så har jeg gjort meg en del erfaringer, og også oppdaget ganske fort at I Norge så har vi ikke vært flinke nok til å forankre sosialt entreprenørskap, altså på tvers av sektorer egentlig, og på tvers av, regioner også, og veldig mange som har en eller annen god sosial idé, møter fortsatt ganske mange barrierer. Så det som jeg har som mål for dagen, det vel egentlig at dere som med oss skal bli litt bedre kjent med hva sosialt entreprenørskap egentlig prøv å si litt om feltet og litt om fremtidsutsiktene sånn som vi ser det, fordi vi starter jo virksomheten I den konteksten som vi I og I det samfunnet som vi en del av, og så finnes det liksom noen push- og pull-faktorer som avgjør om om vi får det til rent utover det å ha en god idé. Og så prøver jeg å si litt om hvordan man kan prøve å rigge seg for å prøve å realisere drømmen sin, og hvilke nettverk og ressurser som jeg ser at finnes. Da tar jeg utgangspunkt I Vestfold og Telemark, men hvis det noen som har spørsmål om andre områder, så må dere jo gjerne spørre om det også. Tenker vi egentlig bare kjører I gang, ja? Så får dere si fra hvis det sånn at dere ikke hører meg eller et eller annet rart som skjer før vi starter underveis, så jeg får rette opp I det. Men utover det så prøver jeg å dra oss gjennom det jeg tenkte vi skal snakke om I dag. Som jeg sa, jeg startet Kaffe Vintage I Sandefjord I 2014. Jeg visste ikke at jeg var sosialentreprenør. Mannen min gikk på norsk opplæring, han fra Peru, og så kom han hjem en dag og så sa han til meg, du Camilla, den norsk skolen. Det sitter noen damer på bakerste rad. Sittet der I 4 år, de snakker ikke norsk, hva det dere driver med dette landet her? Og så tenkte jeg at det korresponderer ikke helt med min virkelighetsforståelse. Jeg tenker at hvis du har klart å mobilisere og flyttet fra den ene delen av verden til den andre, for å rømme fra krig eller få en ny start for et land som vanskelig der du bor, så har du mer bein I nesa enn det folk flest har, og du har ressurser, og du kan. Så det handler om hvordan vi fasiliterer for det. Så jeg ville lage et annerledes klasserom den gangen. Jeg tenkte at hvis det sånn at man har lært på en praktisk arena, og man har med seg erfaring fra matforlaging, som mange hjemmeværende husmødre har, og det de som ofte ikke lykkes så godt I det klasserommet som vi har satt opp I Norge, som egentlig tar utgangspunkt I at alle har gått på skolen siden de var 7 år,
så tenker jeg at da må vi finne noe annet. Da må vi se hvordan kan vi hente ut det gullet som ligger I de menneskene, så at de også kan få jobbe og tjene sine egne penger og klare seg selv. Og da tenkte jeg, ok, da vil jeg lage et annet sted man kan lære norsk, og et sted man kan jobbe. Og da var jeg så gal at da åpnet jeg kafé I Sandefjord, og jeg ikke spesielt flink til å lage mat, det må jeg bare si. Jeg har prøvejobbet på Nikkers når jeg studerte I Lillehammer en gang, det en restaurant der, jeg fikk ikke jobben. Så jeg tenkte at, ok, de kan lage maten, jeg kan gjøre resten. Og siden 2014 så har vi hatt over 100 kvinner som aldri har jobbet før, som kom til oss etter de var ferdige I introduksjonsprogrammet, og som ikke hadde lært nok norsk til å klare seg selv, eller komme ut I arbeidslivet, som har fått sin aller første jobb. Så det veldig kult. Så vi blitt ganske flinke til å hjelpe folk å klare seg selv, og hente ut de iboende ressursene som de har med seg. Og det det ofte sosialt entreprenørskap egentlig handler om, det jo å finne måter som folk kan få brukt det de gode på, eller det de kan lære seg, I stedet for å tenke at alle mennesker tabula rasa, og at det de har med seg ikke har noe verdi. Og så har vi også oppdaget at altså det liksom barrierer som man møter hele tiden. Vi begynte med å ha språktrening og arbeidspraksis, så oppdaget vi at vi egentlig trengte å levere tiltak til NAV. Så vi ble en av de første sosialentreprenørene I Norge som har fått lov til å levere anbud på et arbeidsmarkedstiltak. Det tok 5 år å få det til. Enda både folka vi jobbet med og NAV-kontoret trengte tjenestene våre fordi vi skulle gjøre noe nytt. Vi oppdaget også at hvis ikke du har gått på norsk skole, så nesten alle dører til fagbrev som du ofte trenger for å ha fast jobb, eller få jobb og få lønn, som for en fagarbeider. De dørene også stengt for den målgruppa som jeg jobber med, som innvandrerkvinner med lav formalutdanning. Så etter hvert som vi har møtt de barrierene som vi ser at de damene vi jobber med har, så har vi prøvd å løse de. Og det jo litt det som ligger I kjernen av sosialt entreprenørskap, å prøve å løse de problemene og barrierene som folk møter. For det jo det som gir ideene våre en merverdi. Det som gjør oss til sosiale entreprenører jo at vi selger jo varer og tjenester. Vi selger det til flere målgrupper. Vi selger opplæring til NAV. Og så selger vi de produktene som damene kan lage til privatpersoner og private offentlige næringsliv. Så når vi begynte så hadde jeg ingen ansatte, og jeg var jo ikke noe spesielt flink til å lage mat selv heller. Nå har vi mellom 15 og 20 ansatte til enhver tid, som jobber på 4 forskjellige avdelinger. En kafé I Sandefjord, 2 kantiner og en kafé på biblioteket I Larvik. Og I tillegg så selger vi spiseromsbevertning og renhold til private virksomheter I byen vår. Så at vi spiller på lag med folk som har lyst til å være med og fasilitere at vi skaper arbeidsplasser. Så selv om vi driver med opplæring og har språktrening, og vi også lærer folk om det de trenger for å stå I en jobb I en restaurant og matfag, og det man trenger å ha med seg I en verktøykasse med arbeidslivskunnskap når man skal jobbe, så vi også arbeidsgiver for ganske mange. Så det skiller oss fra en vanlig tiltaksbedrift, og så vi organisert som en forening I stedet for en vanlig virksomhet, fordi at vi vil at overskuddet av driften vår, når vi har det, skal gå tilbake til de som vi jobber med, og for å løse det problemet som vi jobber med. Så sånn sett så jo Kaffe Vintage et eksempel på en sosialentreprenør, og så kan det på en måte være noe som dere har med dere som en ramme inn I det webinaret når vi snakker om det videre. Så det litt med dette, hva lærer man når man jobber på en annerledes måte? For jeg tenker at det også viktig å dokumentere. Vi ser at vi har fått det at kvinner lærer mer norsk. De kommer ut I jobb, og de får også større sosialt nettverk, og de føler større tilknytning til lokalsamfunnet, fordi de får andre venner og andre miljøer rundt seg. Så at vi har ikke på en måte bare at vi har en leveranse til kommunen. Jeg tenker at det som vi gjør har en stor merverdi for de menneskene vi jobber med, og det det som driver meg. Og jeg synes fortsatt at det kuleste med jobben min å få en telefon om noen som har fått seg en jobb et annet sted, og som går videre I livet, eller at noen har kjøpt seg bil, eller hus, eller vært på ferie med familien, fordi skillet mellom de som har det bra I Norge og de som ikke har det, den går som oftest på om du har en jobb eller ikke. Og jeg tror vi har, nå kom NAVs bedriftsundersøkelse I går, jeg tror at vi fortsatt har 660 000 mennesker som står på utsiden av arbeidslivet,
Så at det godt rom for flere gode løsninger for å sørge for at folk får brukt enten det restarbeidsevnen sin eller det arbeidskapasiteten sin i fremtiden. Så det trenger vi veldig. Derfor det så hyggelig at det så mange som med. For å prøve å ta det ned da, med eksempelet i min egen virksomhet, så sosialt entreprenørskap noe som på en måte står mellom flere sektorer. Det det som gjør det så vanskelig for nordmenn å forstå, tror jeg, eller ikke egentlig nordmenn forstår det, men AS Norge, fordi vi ikke innenfor noen av de der opprinnelige siloene som vi ofte blir beskyldt for, og jeg synes vi har alvorlige problemer med også i Norge, å tenke innenfor, der vi har liksom en tradisjon for å tenke frivillig sektor, næringsliv eller offentlig sektor. Vi har liksom ikke noe annet. Og så det sånn at når jeg jobber med å integrere innvandrere, så jo det et sosialt problem som vi har gitt det offentlige i stor grad oppgave med å løse. Når du kommer til Norge så får du på en måte en norsk lærer, og så får du en som skal bosette deg og som jobber i NAV. Og så skal man, drar man veksel på frivillige krefter, og man tenker at den personen gjerne skal jobbe i privat næringsliv, men man ser, men man, når man jobber som sosialentreprenør, så man og jobber tett inn mot de oppgavene som vi i Norge har plassert i offentlig sektor ofte. Og sosialt entreprenørskap, det utfordrer det tradisjonelle synet, fordi at nordmenn har høy tillit til offentlig sektor, og det har vi gode grunner til å ha. Men når det da kommer noen som på en måte prøver å løse oppgaver som ligger innenfor offentlig sektor, men som driver med verdiskaping, som egentlig noe som vi tenker på som i næringslivet, fordi vi selger tjenester, sånn som vi på Vintage gjør og mange andre gjør, gjennom å selge mat, renhold, spiserostning med kurs på en og samme gang, og vi ideelle som i frivillig sektor, så blir det vanskelig å forstå. Men sosialt entreprenørskap nettopp det er at du starter en virksomhet som har som hovedmål, det derfor vi eksisterer, vi finnes ikke av noen annen grunn, det ikke fordi jeg absolutt hadde lyst til å drive kafé. Det for at vi skal løse en utfordring på en ny måte, og vi tar opp hos elementer som fra alle de tre sektorene. Så det det rett og slett. Og så finnes det mange former, og jeg tror at vi skal være litt sånn forsiktige, og jeg tror i Norge så har vi ofte litt sånn definisjonsfanatikere, at vi liksom ønsker oss veldig å plassere noe innenfor en boks. Da mener jeg at vi går glipp av veldig mye viktig og god innovasjon, og kanskje de løsningene som folka vi jobber med trenger. Fordi kvinner jeg jobber med, så har det ingenting å si hvem det som med å løse problemet deres, eller hvordan det ser ut, så lenge det funker, og de lærer det de skal, og de får seg en jobb. Så der tenker jeg vi har en vei å gå. Det som kjennetegner sosiale entreprenører, som jeg litt inne på nå, det at man har flere bunnlinjer. En bunnlinje som økonomisk, for du må klare å få ting til å gå rundt. Det ikke dugnad, og det ikke frivillighet, og frivilligheten helt fantastisk. Og vi veldig heldige som har den i Norge, men jeg tenker at det hadde vært veldig vanskelig, og jeg hadde ikke hatt råd, og ingen andre som jobber hos meg heller, til å gjøre den jobben vi gjør på fritiden vår. Så det frivillighet liksom noe som mer, og som på utsiden, men det kan ikke være noe som vi baserer oss på alene for å løse så viktige problemer som å få folk ut i jobb. Og derfor så trenger vi ha en økonomisk bindelinje som gjør at vi har noe vi kan tjene penger på, for gjør vi ikke det så kan vi heller ikke skape noen jobber. Og jeg synes ikke det hadde vært det samme å hatt at de damene som hadde vært hos meg, det har jeg vært veldig opptatt av hele veien, skal ha muligheten til å bygge sin egen arbeidsplass. Jeg synes ikke det var greit at de skulle gått der og jobbet gratis, og så skulle de pengene som som kom fra de varene som de produserte, skulle gå til, jeg vet ikke, noe annet eller noen andres lønn, eller å ha åpent, eller at varene skulle være billige. Vi må ha en økonomisk bunnlinje som gjør at vi klarer å skape arbeidsplasser. Og det også noe som viktig for næringslivet, fordi de opptatt av at de skal konkurrere med andre virksomheter som opererer med samme kostnadsnivå som den, sånn at ikke man utkonkurrerer de bedriftene som man egentlig trenger å samarbeide med. Men når vi har en økonomisk bunnlinje, så betyr det egentlig bare at vi måler lønnsomheten vår på lik linje som alle andre. Og så måler vi det også på de sosiale resultatene våre. Altså i hvilken grad klarer vi å være med og sørge for at vi får ned arbeidsledigheten. Og det det aller viktigste.
Og det betyr at noen ganger så tar vi ulønnsomme beslutninger. Vi ansetter ikke den som mest produktiv. Vi ansetter hun som vi vet bare kan få jobb hos oss, fordi hun kan bare jobbe 4 timer om dagen, fordi hun alene med 4 barn som under 10 år og har stor omsorgsgave hjemme. Eller hun som ikke jobber like fort som alle andre. Eller hun som ikke skjønner alt kundene sier, men som skjønner ganske mye, og kanskje om 1,5 år skjønner litt mer, så hun kan få jobb et annet sted. Så vi tar beslutninger på en annen måte. Vi tar det ikke bare på lønnsomhet, vi tar det også på den sosiale bunnlinja vår. Og så det sånn at mange har også en trippel bunnlinje. Vi har jo det vi også, vi prøver jo å se på hvilket miljøavtrykk vi gjør, og at vi har gode vegetaralternativer og sånne ting. Men det vil nok variere litt med ideen din og formålet med virksomheten din, hvor mange og hvor sterke bunnlinjer du har. Men som sosialentreprenør så kommer du i hvert fall ikke fra de to første, som en økonomisk og en sosial bunnlinje. Så tenker jeg på om det noen av dere egentlig som, jeg pleier å stille spørsmålet her, snakke med NAV-ledere eller har foredrag for virksomhetsledere. Dette jo et litt annet publikum, men ofte så må man begynne å snakke om hva et sosialt problem og om det noen sosiale problemer dere har en god løsning på, eller om dere har noen tanker om hvorfor man skal bruke tid på å løse sosiale problemer. Hva poenget med det liksom? Ikke det den personen som opplever det problemets eget ansvar og egen jobb og finne ut av det? Jeg vet ikke om det noen av dere som har lyst til å skrive noe i chattene, eller som har noen tanker om et sosialt problem som vi har som vi trenger å løse, siden dere har meldt dere på dette webinaret. Skriv det gjerne i chatten, tenk litt, 2 minutter. Bør du si fra til meg, Merete, om det noen som tør å skrive om et sosialt problem? Hvis ikke, så kan jeg komme på noen her. Her er det fra Jan har skrevet. Skal jeg lese det opp? Ja, her kommer det mange, vet du. Så gøy. Så bra, kult. Restarbeidsevnetiltak. Yes. Ungdom og mental helse. Mm. Likestilling, mobbing og fattigdom. Ja. Det kjempebra og veldig gode eksempler. Restarbeidsevne, som jeg refererte til i sted, over 600 000 mennesker i arbeidsfør alder, som ikke får brukt det de har igjen, av ressurser i arbeidslivet. Altså det jo vedvarende høye tall, og som viser at de løsningene vi har ikke gode nok. Og det en av de tingene som gjør at jeg ønsker meg at flere skal klare å bryte gjennom lydmuren, og at vi i Norge skal bli flinkere til å heie fram de nye løsningene vi har. Mental helse, kjempeviktig. En viktig del av hele forståelsen rundt hvordan skal vi sørge for å bygge gode løsninger som gjør at mennesker har gode, trygge liv og kan være sånn som de er. Fattigdom var det noen som var inne på. Det henger også sammen med restarbeidsevne og på innsiden og utsiden av arbeidslivet. Så det ikke noe tvil om at dere som gruppe har veldig godt bilde av hva sosiale problemer er. Så det hvorfor vi skal bruke tid på å løse de problemene. Det jo selvfølgelig fordi det har egenverdi for de som vi jobber med, og det føles godt. Men det også for at vi har ikke råd til i Norge at folk ikke skal få brukt det de kan. At ikke de skal kunne bli den beste versjonen av seg selv. Enkelt og greit. Fordi vi trenger at vi får på plass de arenaene som folk kan jobbe på, og at folk føler at folk, altså fattigdom jo først og fremst alvorlig for den det gjelder, men det også veldig alvorlig for storsamfunnet, når ikke nok folk får være med på arbeidslivskarusellen. Og det har vært sånn. Camilla, bare tenkte jeg skulle ta, for det kom 2 til her. Ja, det ene var Emilia, det fast ansettelse, og så det Inger. Som lærer tenker jeg at det at det å få mennesker fra utdanning til jobb en viktig arena for sosialentreprenør. Mange unge klarer ikke den overgangen, spesielt unge med foresatte med svak kobling til arbeidslivet. Og så det Jan Rune, meningsskapende arena for fellesskap og utvikling av personlige ressurser. Mm.
Ja, det kjempebra innspill. Kjempebra. Og det liksom litt det som dere sier som gjør at altså siste liksom 10 årene i hvert fall, så har det vært en økende oppmerksomhet rundt sosialt entreprenørskap fra egentlig et ganske bredt sånn politisk miljø. Og det jo fordi, at som jeg har vært inne på, at vi, det velferdssamfunnet som vi har, altså den velferdsstaten som jeg er stolt av, den står seg ikke over tid hvis ikke vi løser de problemene her. Enkelt og greit, så enkelt det. Og helt siden Granavolden-plattformen kom, det var liksom før vi hadde valget 2021, før korona og lenge før mye annet, så ble man enige om der at man skulle bedre betingelsene for ideelle organisasjoner og sosiale entreprenører. Man har prøvd å jobbe for det. Man har hatt sånne hefter som heter Veier til samarbeid, som også kom før 2020 med noen eksempler. Vi også har laget i Vestfold og Telemark noen eksempler og noen nettsider og sånn som viser til måter å samarbeide på. Til tross for at altså, her har du stortingsmeldinger, du har strategi for innovasjon, bedre tjenester på arbeids- og velferdsfeltet. Altså, det har kommet mange og det har vært mye interesse de siste årene. Og det jo med ganske konkrete tiltak. Bruke mer innovative anskaffelser, øke kunnskap og kompetanse, prøve nye finansieringsmodeller, finne måter å involvere dere som sitter med gode ideer i arbeids- og velferdsfeltet. Så det har kommet ganske mange nasjonale bestillinger for å gjøre det lettere å være sosial entreprenør og jobbe med sosialt entreprenørskap og komme på bordet. Og det fordi man skjønner at det viktig å investere i sosiale problemer. Og så tror jeg at liksom, fra gammelt da, så var liksom, sosiale entreprenører, de hadde liksom, noen sånn kinderegg snakket man ofte om. Og det kan, hvis man får det til, så kan det bety at innbyggerne våre får et mer differensiert tilbud, at man klarer å lage sånne lokale tiltaksvifter, og at man kan se at sosiale entreprenører, når de ideelle, også har felles målsetninger, så at hvis man bruker økonomiske midler på at sosiale entreprenører lykkes, sånn som for eksempel med Vintage, når man kjøper arbeidsmarkedstiltak av oss, en ting jo at vi har et tilbud som mange andre ikke har, men så det sånn at hvis det finnes et overskudd, da, så går det tilbake til målgruppa, og i tillegg så lager vi jobber, vi lager ikke bare kurs. Og så hvis man klarer å få til mer mangfold, og da må du også ha mer lokal handlefrihet politisk, så kan man lage hverken hun her eller han her, altså disse enige om at dette noe som viktig å satse på, men når det kommer liksom til å koke ned til de konkrete løsningene, og hvordan din skole, ditt lokale NAV-kontor, hva slags handlefrihet de føler de har, hvilken erfaring de føler de har, så er den liten. Så at vi har fortsatt et forankringsarbeid å gjøre, og det derfor jeg og Merete for eksempel har webinar i dag. Det fordi at sånne ting som det her viktig, for at man skal vite om det. Men det finnes veldig mange gode krefter også i kommunene som ønsker seg. Det var en lærer her som skrev noe om overgangen til arbeid, og hvordan det tøft, og hvor det finnes et rom. Så det finnes masse, det som jeg kaller for sosiale intraprenører, som jobber i de organisasjonene som gjerne vil noe nytt. Og da det viktig at deres ledere klarer å legge til rette for at de skal ha lokalt handlefrihet, også at han her og hun her sist, klarer å sørge for at det finnes. Men vi har fortsatt en vei å gå, men det ikke sånn at sosialt entreprenørskap helt fremmed for noen, men man mangler ofte innkjøpskompetanse, og man trenger virkemidler for å teste ting sammen med sivilsamfunnet sitt. Og jeg pleier å si til kommunene jeg snakket med, at hvis ikke de har tenkt å ansette alle selv, så må dere nesten jobbe med noen utenfor. Så det var litt om de politiske virkemidlene. Jeg tenkte at jeg skulle si litt om type sosiale entreprenører også. Det kan være fint for dere som har en idé, fordi det litt sånn felt som på en måte rammes inn. Nå hørte jeg hvem var det som sa det var en... det var Canvas-barnehagene som fortalte at de var Norges største sosiale gründer. Så tenkte jeg sånn at det flott det, men barnehageplasser ikke helt
det ikke helt sosialt entreprenørskap for deg, det var han sosial gründer, men tingen liksom at det kan romme veldig, veldig mye. Og jeg har ikke tenkt å være med å definere alene hvordan det feltet skal se ut, men i EU så skiller det gjerne mellom to typer sosiale entreprenører. Det som heter WISE, Work Inclusion Social Enterprise, som den type virksomhet som jeg jobber med, der hvor vi skaper arbeidsplasser og driver opplæring. Veldig tett på arbeidslivet, men vi selv arbeidsgiver for målgruppa vår. Og så har du andre sosiale entreprenører. Her et bilde av Sammen for livet, som ligger i Larvik, som egentlig også jobber med arbeidsinkludering, men de ansetter ikke de jobber med selv. De jobber med ettervern og arbeidsliv etter endt soning. Kjempeviktig jobb, og gjør en veldig god jobb med de som har sittet i fengsel, og som kommer ut, og som trenger å få støtte og hjelp til å komme ut i jobb, og de gjør en annen jobb enn det offentlige klarer å gjøre selv. Men de jobber ikke, og de har ikke egne arbeidsplasser, men de jobber med, ofte med entreprenør, utdanningssystemer for å få til den jobben, og har spisskompetanse på det. Og så ikke det sånn gjensidig utelukkende kategorier, men det viktig at man seg bevisst på, skal jeg ansette de som jeg jobber for å få ut i jobb, og skal vi selge tjenester sammen, eller skal jeg ha et eller annet ny måte å jobbe på, et eller annet nytt verktøy som veileder folk på en annen måte. Det to forskjellige forretningsideer, og det to forskjellige typer sosialt entreprenørskap. Så man har brukt litt tid på å se på i EU, men i Norge så har det liksom, vi har ikke kommet dit at de trenger å definere det, og det mer for å rydde deres egne tanker enn det for å liksom bestemme det ene eller det andre. Og så det litt sånn, siden vi i Vestfold og Telemark, som jeg skrev ut, nå har vi jo snart skilt, så nå det greit, men det skal stå Telemark, så det liksom, jeg tror at vi må ta inn over oss at jeg tror nok det tøft å føle seg på utsida i vår region. Her noen bilder fra Sandfjord, der jeg bor, som dere ser. Her har vi jo Norges rike storfører, og vi får sommergjester, og vi har ballsaler, og vi tenker stort, og vi har omdømmeprosjekter, og vi snakker om alle vi vil skal flytte hit. Og vi har en og sånn tror jeg det liksom mange steder har en stedsidentitet og ting vi stolte av, og vi liker ofte å trekke fram det. Men så det sånn at egentlig så det sånn at hele regionen vår strever litt. Når jeg sier at vi strever, så tenker jeg på, og jeg tenker også på at vi måtte ha en sånn åpen og ærlig dialog om at ikke alt hytteturisme og at vi kanskje har i den offentlige samtalen, altså man ikke redd for å snakke om at vi har utfordringer, og vi har utfordringer fordi vi en lavinntektskommune, altså vi har lave skatteinntekter, fordi vi har høy arbeidsledighet blant unge, vi har ikke like mange jobb, folk har ikke like høyt utdanningsnivå som en del andre, og vi har også relativt høye tall på barnefattigdom, som sier, så barnefattigdom jo egentlig foreldrefattigdom, så det sier jo noe om i hvilken grad foreldrene klarer seg selv og klarer seg godt i arbeidsliv også. Og det noe som gjør at vi trenger å bruke ressurser og tid på å legge til rette for at flere kan leve gode liv. Enkelt og greit. Så jeg tror vi liksom må noen ganger prøve å slå litt sprekker. Jeg tror også det ekstra tøft. Jeg har hatt en del foredrag på Sandefjord videregående, og det blir veldig fine samtaler med elevene i klasserom der når vi begynner å ta opp hvordan Sandefjord egentlig ser ut. Og det tror jeg man kan gjøre når man tar opp hvordan Tønsberg ser ut, hvordan Skien ser ut, hvordan Horten ser ut, eller hvordan Langedrag ser ut. Altså dette her på en måte sånn lokalsamfunnsutfordringer som mange har, og selv de kommunene som har høye skatteinnganger, og der folk klarer seg bra, så det tøft å være den som på utsiden. Fordi når du i Norge og du får høre at du bor i verdens beste land, så det ikke lett å være den som ikke får det til, enten du 15, eller du 45 eller 65, og det liksom en samtale som vi trenger å ha, og det liksom det som gjør at vi trenger det lokale handlingsrommet til å bygge nye løsninger. Um,
Da har jeg sagt litt om hva jeg har jobbet med. Jeg har sagt litt om sosialt entreprenørskap. Jeg har sagt litt om på en måte hvilken rolle man spiller i lokalsamfunnet sitt. Og det å ha en offentlig samtale om forskjeller og utenforskap og lokale løsninger. Jeg har også sagt litt grann om feltet vårt, altså hvordan vi definerer oss, og at det egentlig ganske bred politisk oppslutning rundt sosiale entreprenører I Norge, men det veldig lite håndfast og konkret. Så med det som bakgrunn og kontekst, så tenkte jeg at jeg skulle prøve å si litt grann sånn, hva kan du gjøre hvis du har lyst til å prøve å gå frem og realisere ideen din for de av dere som sitter eller brenner inne med nye løsninger. Skal jeg prøve å ta de tipsene som jeg har hatt? Altså, selv om du har en sosial forretningsidé, så ikke undervurder det som finnes av etablerertjenester. Min aller første døråpner, hun tror jeg nå næringsrådgiver I Sandefjord kommune, heter Anne-Grete Bakken, og sa Camilla, du burde vel være med på startseminar og hilse på NAV. Og det var min viktigste samarbeidspartner, og det var min viktigste døråpner. Og det å bruke startveilederne, og ha de kursene, fordi selv om du skal drive en sosial virksomhet, så forholder du deg til alle andre lover og regler som alle andre gjør, så å få det rammeverket kjempeviktig. Fordi du trenger den kunnskapen som alle andre gründere har, rett og slett. Tips nummer to, det marked og samarbeidspartnere. Prøv å komme I kontakt med dem, fordi det en sånn stor fallgruve som jeg kan se noen ganger I... blant de som har sosiale forretningsidéer, mangel på kunnskap om hvordan det offentlige, som jeg var inne på, som eier jobben med å løse problemet sånn opprinnelig, hva de egentlig gjør, og hvordan de egentlig jobber, og hva de egentlig har behov for. Så det å klare å komme I dialog med de du trenger å samarbeide med, for å levere den tjenesten, og forstå hvordan de tenker, det kjempeviktig. Og så det dette med finansiering, det skal jeg snakke ganske mye om, og det å prøve å finne annen hjelp enn å ta lån I banken. Fordi det ganske mange andre måter å prøve å få finansiert opp I den, da, hvis ikke du har en stor pengesekk. Det hadde ikke jeg. Jeg helt vanlig person med sånn ikke spesielt mye nettverk, og ikke noe spesielt mye forståelse av noe annet enn at jeg hadde lyst til å forandre måten man jobber med innvandrere på når jeg begynte. Så at, jeg tror ikke du trenger å være sånn superhuman for å få til noe. Du må bare ha noen sånne tommelfingerregler. Bruk det som finnes, som andre gründere bruker. Jobb med å finne ut hvem du trenger å samarbeide med, fordi du kan ikke levere ideen din alene. Og finn en måte å få finansiert det på. Hvis ikke du har veldig mange penger, da du veldig... Ja, hvis dere ting som dere har lurt på nå, så send gjerne en melding I chatten, så at jeg får gjort så godt jeg kan med å svare ut, I hvert fall. Og så får dere si fra hvis ikke dere henger med. Sandefjord kommune et eksempel på en tilskuddsordning. Altså, de ikke en tilskuddsordning, men de en av få kommuner som har en egen tilskuddsordning for sosiale entreprenører, fordi at de en kommune som har ganske høy tetthet av sosiale entreprenører, og de har prøvd å få til en måte å samarbeide med de på. Og da har de laget en tilskuddsordning. Den finner dere på kommunens nettsider. Der det søknadsfrist I april hvert år, og formålet med den ordningen, det jo at de som jobber I kommunen, I det offentlige, som jeg var inne på I sted, skal få muligheten til å teste nye ting. Og det på 1 million, så ikke en kjempestor pott, men det ofte fire tilskudd av 250 000 over to år, som de har til å prøve nye løsninger. Så at hvis du da kommer I dialog med en samarbeidspartner, og du har en god løsning, så vil du kunne levere en tilskuddsøknad for å prøve og levere den løsningen du har sammen med kommunen. Det NAV som disponerer den, så det ganske arbeidsrettet, men de har brukt den til mye forskjellig. Så det et eksempel. Og så har du Arbeids- og velferdsdirektoratet, som en ganske stor
aktør og kanskje det direktoratet som har lengst erfaring med å forvalte tilskudd for å bekjempe fattigdom. De har litt forskjellige typer tilskuddsordninger som kan være aktuelle hvis du jobber med voksne stort sett. Og det dreier seg om arbeidsinkludering. De har en egen tilskuddsordning for sosialt entreprenørskap som har vokst litt, men ligger på rundt 20 millioner, tror jeg. Og der leverer du inn en forretningsplan, og så kan du søke om to typer tilskudd. Det ene et oppstartstilskudd som på inntil 150 000 for å lage forretningsplanen din og pitche ideen din for samarbeidspartnere. Og så finnes det driftstilskudd, og det får du da i en periode på 3 til 5 år. Det har vi fått, det har vært utrolig viktig for oss, sånn at vi kunne etablere oss, og jeg kunne ta den risikoen med å slutte min jobb og prøve noe annet. Men det fordrer at du definerer deg som sosialentreprenør, at du har arbeidsinkludering som formål, ofte at du jobber med voksne, og at du en ideell virksomhet. Og at man definerer seg som sosialentreprenør. Du kan ikke være et vanlig AS hvis du søker det her. Og så det litt andre tilskudd som de har, som til aktivisering og arbeidstrening. Det kan jo også være noe som gis til sosialentreprenører, men det for å få til nye tiltak. Men det faktisk en mye større pott. Så de setter av mer penger til det, men da konkurrerer du også med de som ikke definerer seg som sosialentreprenører, som kan være helt andre. Men der det for eksempel som det står her, at rusmiddelavhengige og tidligere rusavhengige en prioritert målgruppe. Men det kan også være hvis du jobber med folk som har gått på sosialhjelp lenge, hvis du ungdom i risikosonen, bostedsløse, eller folk som sliter med psykiske utfordringer, eller har vært i fengsel. Så man jobber fortsatt med utenforskap, og det fortsatt arbeidsrettet, men det ikke sånn spesielt at du må være sosialentreprenør, men at du har et eller annet opplegg, eller kurs, eller en arbeidsform, eller metodikk, som tilføyer noe nytt. Og siste fra Arbeids- og velferdsdirektoratet, det for å bekjempe fattigdom. Da ser jeg at det noen i chatten her, skal vi se. Tilskuddsløsninger til et lønnspost for å kunne jobbe heltid med prosjektet. Du kan absolutt, disse tilskuddene som jeg har vist dere nå fra Arbeids- og velferdsdirektoratet, noe som du kan jobbe heltid med. Det ikke en utfordring i det hele tatt. Da setter du bare lønnsmidler i søknaden. Det noe av det som bra med det, og det er unaturlig å ikke ha det med. Virksomheter som forening. Ja, en forening, det mange sosialentreprenører som foreninger, så det en helt vanlig, det spør da Jan Rune om man kan ha en forening. En forening jo en selvstendig juridisk enhet som ideell, som ikke man kan ta ut overskudd fra, og det helt fint å ramme inn et sosialt entreprenørskapsforetak innenfor det. Og du kan også søke alle disse tilskuddene som jeg har vist dere så langt, når du det. Det var de to spørsmålene så langt. Jeg har ganske mange da, for jeg litt opptatt av at du skal finansiere opp, men jeg kan prøve å rulle videre og si litt om profilene på de. Men NAV sine tilskudd, eller da Arbeids- og velferdsdirektoratet, det tilskudd som rettet mot arbeid og arbeidsinkludering. Skal vi se. Innovasjon Norge. Jeg har faktisk fått tilskudd fra Innovasjon Norge en gang. Det klart at man kan jo søke om det. De har jo ikke noe spesielt fokus på den sosiale bunnlinjen. Men det går an å lage en markedsavklaringsundersøkelse for eksempel, sånn som de hadde i gamle dager når jeg søkte. Der man kan få tilskudd for å undersøke muligheten for å etablere virksomheten. Men de har på en måte fokus på forretningsmodell, skalering, internasjonale løsninger, økonomisk inntjening. Og jeg, etter min mening, så det en organisasjon som fortsatt, og det har jeg skrevet over flere år, ikke forstår sosialt entreprenørskap. Og det helt greit.
Fordi vi kan ikke forvente at alle gjør det. Synd, men jeg tror ikke de gjør det, men det går altså an å søke, og de har jo tilskuddsmidler som kan brukes til markedsavklaring. Det tror jeg kanskje den beste. Men det kan jo være at du har det noe ved ideen din som gjør at det passer veldig godt inn I tankesettet til Innovasjon Norge. Men jeg har I hvert fall hatt større suksess, og de jeg kjenner har hatt større suksess med å for eksempel bruke tilskuddsordningene som arbeids- og velferdsdirektoratet har. Og så det ganske mange stiftelser. Det kan gå til at Merete kan sende ut den her, eller så kan dere se det I opptaket. Men det var Kavlifondet, Gjensidigestiftelsen og søknad fra Sparebankstiftelsen. Jeg fikk jo spørsmål I chatten nå som dreide seg om dette med å søke lønnsmidler. Jeg tror grunnen til at du spør om det fordi veldig mange vant til at når man søker for eksempel midler fra filantropiske stiftelser og sånn, så det sånn at man ofte søker om penger til utstyr, og at det vanskeligere med lønnsmidler. Mens en del av direktoratene og sånn tenker jo på humankapital og kompetanse som noe av det aller viktigste I prosjekter, og det jo selve på en måte gullet for å nå målet, så da tenker man nok veldig forskjellig. Og her det liksom, tradisjonelt så har dette vært stiftelser som har gitt frivilligheten. Kavli-stiftelsen har hatt et ekstra fokus på sosialt entreprenørskap, så de har en litt annen tradisjon når de satser, men oftere så det lettere å søke om utstyr enn drift. Helsedirektoratet jobber med helse på samme måte som arbeids- og velferdsdirektoratet jobber med arbeid og arbeidsinkludering. Så det noen som snakket om mental helse for eksempel. Så de har ganske mye aktivitetstiltak for å motvirke ensomhet. Og en del andre ting. De har mye penger som de bruker på tilskuddsordninger, så det blir undersøkt, og prioriteringene endrer seg litt fra år til år også. Men de har lang tradisjon for å støtte prosjekter. Så det å prøve å teste noen ting I samarbeid med en forening eller noe sånt nå, eller hvis du har det selv, det tror jeg det handlingsrom for. Bufdir, da vi til altså Barne- og familiedirektoratet. Det jo utviklings- og samhandlingsprosjekter I barnevernet, blant annet som de har. Og da jobber man jo spesielt med barn og barnas familier. Og jeg sier det å ta litt forskjellige typer eksempler, rett og slett fordi det sånn at målgruppa vår ofte så viktig for den sosiale entreprenøren, så at når du skal, det vanskelig å kompromisse på, hvis det mental helse du brenner for å ha en løsning på, så det vanskelig å liksom skulle skru det inn I et annet tema. Altså, eller et annet fokus, for alle de direktoratene som vi ser på, de har jo sine målgrupper, så det viktig å se på finansieringsmåter opp mot målgruppa di, og det noe som for de fleste helt umulig å kompromisse på. Har du lyst til å jobbe med unge, for eksempel, så har du ikke lyst til å sette aldersgrensen på 18 år, fordi Arbeids- og velferdsdirektoratet krever det. IMDi, de som ansvar for integrerings- og mangfoldsdirektoratet, har også tilskudd til kommuner som ønsker seg å utvikle nye løsninger på integreringsfeltet. Der har de øremerket egne midler til samarbeid med sosiale entreprenører. Sånn at det en måte å jobbe på hvis du jobber med inkludering av innvandrere. Jeg tenkte vi skulle prøve å ha litt tid til spørsmål. Hvis jeg... Selvledelsestrening. Hvilke tre punkter motiverer deg til å fortsette I denne typen jobb? Ja, det kan jeg kanskje si noe om helt til slutt. Jeg skal prøve å se at det ikke har gått. Jeg kan si det helt til slutt, Erlin. Hvis dere har lyst til å lære mer, eller du brenner inne med en idé, eller du har lyst til å starte en egen virksomhet, så det sånn at... Vi har et eget kurs som kommer nå på høsten, slutten av august, begynnelsen av september, der vi har et startup-kurs som spesielt tilpasset deg som ønsker å drive, eller har startet som sosialentreprenør. Da skal vi jobbe mer med en god del av de tingene som vi har snakket om I dag. Dette med å bygge og jobbe I en sosial bunnlinje, og ha flere bunnlinjer I en forretningsplan. Vi skal snakke om det å ha offentlig sektor som kunde, for det det for mange.
Og så det mer å jobbe med finansiering og tilskuddssøknader. Nå var jeg jo innom en hel hev, men kanskje se på hva som passer og hva som kan være godt for å realisere din idé. Og så bygge nettverk med andre sosialentreprenører og prøve å teste ideen din til samarbeidspartnere. Så det et tilbud for dere som har lyst til å jobbe videre med det her. Da det bare å ta kontakt hvis dere ønsker det. Og så tenker jeg at Elaine, jeg kan prøve å svare på spørsmålet hva som motiverer meg til å fortsette I sånn type jobb. Tre punkter. Jeg kan si, jeg tenker at her ikke jobben gjort da. Jeg synes at en ting nok Kaffe Vintage. Jeg glad for at jeg har fått til det. Og så ser jeg liksom på den reisen jeg har hatt siden 2014 at det skjer en bevegelse, og jeg synes at det flere. Jeg vil at man skal forstå at vi trenger å bygge løsninger som gjør at flere får lov til å være med. Og da, jeg vet ikke om det tre grunner, men jeg blir provosert av at ikke folk får lov til å være med og bruke det de kan, og ha et fullverdig arbeidsliv og leve på sine premisser. Så jeg synes det motiverende å stå opp og være med til det da. Og se alle andre som gjør det også. Og har lyst til det. Jeg tror vi egentlig i mål, Merete, hvis ikke jeg har oversett noen spørsmål. Jeg har svart litt på de underveis. Bra. Ja, takk skal du ha, Elaine. Det var veldig pent sagt.